Det er ikke så lett å forstå seg på det psykiske helsefeltet. De som arbeider er enige om noen ting, men de er uenige om mange andre ting. Det jobbes litt ulikt, og det kan virke tilfeldig hva slags hjelp man får. Noe av problemet er at det eksisterer to kulturer innenfor det psykiske helsefeltet. Den ene, den humanvitenskapelige, prøver å forstå enkeltmennesket og hvordan vi tolker verden rundt oss, og så baserer vi hjelpa på det. Denne kulturen har lang tradisjon innenfor feltet, men det er få pådrivere og få kontrollmekanismer som kan fortelle oss om det egentlig er virksomt det vi holder på med. Den andre kulturen, den naturvitenskapelige, tar sikte på å forklare atferd gjennom prediksjon og kontroll. Dette er den kulturen som er mest til stede i feltet vårt. Den kjennetegnes ved diagnoser, medisiner og terapier. Diagnosene skal si noe om hvilken behandling man skal få, som så skal gi et gitt resultat. Det legges til grunn at det er en lineær løsning, der man innhenter informasjon, analyserer den, legger fram en løsning som så skal iverksettes. Problemet er at en sånn her måte å gjøre det på ikke fungerer spesielt godt for psykisk helseproblemer. Det viser seg at en sånn stabil relasjon finnes ikke når det gjelder psykoterapi. Diagnosene har lite støtte i forskning, og medisinene fungerer heller ikke så godt som vi hadde håpet på. Det er imidlertid mange pådrivere for å opprettholde denne tilnærmingen. Legemiddelindustrien, profesjonsforeninger og til en viss grad brukerforeningene. Byråkrater og økonomer er opptatt av kontroll, prediksjon og forhåndsbestemte løsninger, og denne tilnærmingen gir dem nettopp det. Så hva gjør vi da? Går det an å gjøre det på en annen måte? Å finne en annen tilnærming til psykisk helsehjelp har vist seg å være et problem som for mange har fortonet seg som veldig vanskelig. Grunnen til det er at det er et vrient og komplisert problem. Og det som kjennetegner sånne problem er jo nettopp at de ikke har lineære løsninger. I stedet så må man ha en prøve- og feile-tilnærming, der forståelsen av problemet kontinuerlig utvikler seg etter hvert som man prøver ut nye løsninger. Det er en intelligent og kreativ måte å løse problemer på. Og denne måten har vi jobbet på i Stangehjelpa gjennom mange år nå. Og dette er det vi foreløpig har lært. For det første så må tjenestene være lett tilgjengelig. Folk må selv kunne ta kontakt når de har behov for det. Det øker deres eget engasjement, noe som er den viktigste faktoren for å oppnå endring. Bekymringen for at folk skal bruke for mye tjenester hvis de har tilgang til det, er ubegrunnet. Ja, det var spesielt viktig for meg at det ikke skulle mer til enn at jeg sa jeg har det vanskelig. Og så var det ikke noe forventning om at jeg skulle vite hvorfor jeg hadde det vanskelig. Det var viktig for meg å få hjelp til å skjønne hva jeg gjorde riktig, og hvor jeg kunne gjøre ting annerledes. Ulike fagfolk og likemenn må jobbe sammen. Det er ikke sånn at en profesjon er bedre til å hjelpe folk med endringsprosesser enn en annen. Det er den synergien vi greier å skape sammen, som virkelig kan føre til stor utvikling. I Stangehjelpa så jobber jeg med barn og ungdom aller mest. Og samtidig så samarbeider jeg en del med skoler i Stange kommune. Jeg jobber i rusteamet i Stangehjelpa. Der jobber jeg med oppfølging av personer som sliter med rusproblemer. Jeg jobber i Stangehjelpa, og jeg jobber med den eldre befolkningen. Det neste vi må gjøre er å spørre folk hva som er viktig for dem, og så må vi jobbe med det. Og det var viktig for meg å få bekreftet at det er ok å gjøre feil. Ja, det å ha noe å gå til og noe å gjøre hver dag, noe som opptar meg, som kan engasjere meg, det gir jo livet en mening, da. Terapeutene må ha frihet og selvstendighet nok
til å kunne utføre hjelpa sammen med klientene, samtidig som de må stå ansvarlig for de resultatene de leverer. Hun var veldig tillitsskapende, og jeg følte meg trygg fra første stund. Og det rart når du har hatt angst i mange år. At det er så alminnelig. Og at det ikke snakk om hvilke diagnoser jeg har. Til slutt må man utvikle en kultur der det er lov å prøve ut nye ting, gjøre feil og se på det som en mulighet for forbedring. Det jeg gjør for å bli en bedre terapeut, å prøve så godt jeg kan å gi slipp på de tingene som jeg allerede vet. Og det først når jeg får til det at jeg klar til å ta imot noe nytt. Men det jo litt sånn utenfor komfortsonen at kanskje magien skjer. Man trenger ledere som legger til rette for at terapeuter kan lære mer og øve seg på å bli bedre, basert på de tilbakemeldingene de får fra klientene sine. Det som jeg må øve på for å bli bedre, å tillate meg selv å ikke ha alle svarene hele tiden. Gå seg litt vill, tørre å prøve litt. Når man har holdt på sånn en stund, så oppdager man nye måter å jobbe på. Det befolkningen som bestemmer verdien av det vi leverer, om det skal beholdes eller forkastes. Nye oppdagelser fører til innovasjon, som fører til fremgang, og det det her som vil ta det psykiske helsefeltet videre inn i framtiden.